Legene tror kanskje det kan være en nakkeprolaps. Så jeg får ikke lov til å løfte hånden høyere enn skulderen. Men du får lov til å ri, eller? Det har jeg ikke spurt om. Seisen år gammel dame, som altså da vi kjøpte henne, nå i sommer, så ble hun bøyd opp. Så ble hun null i alle ben. Fantastisk. Ja, ikke det fantastisk? Absolutt. Det sier ganske mye om denne rasen, føler jeg. Ja. For det er jo litt sånn loddet til sportsponnyen, og spesielt Thor-ponny da, som hun er i høyde. Ja. Så er det litt loddet at du blir en kasteball, fordi barna vokser jo fra dem. Og så kan man jo ikke sitte med 3, 4, 5 hester. Ja, hvis jeg hadde blitt mange millionær, da skulle jeg samlet opp hest. Da hadde jeg blitt på en måte hestenes Jesus. Nei, jeg har ordnet, de var jo helt fantastiske, de vi kjøpte den av også. Fikk en veldig god tone med de, og så sa jeg, dette er helt åpenbart en hest for datteren min, og de fikk veldig god kjemi. Det var liksom åpenbart for alle. Det var veldig kult å se. Så jeg synes det er så vanskelig, fordi hun er jo 16. Så hvis Lola fortsetter med denne sporten, så vil jo hun på en måte komme til et punkt, hvis hun skal være med videre, så blir hun nødt til å bytte ut en toerpony. Og det har jeg ikke samvittighet til. Da kommer jeg til å tenke på det hver eneste dag. Mens en islandshest er jo en hest som, selv når hun er ferdig med konkurranse, så kan hun jo være en fantastisk turhest. Ja. Så da skal hun tilbake til de vi har kjøpt henne. Det er en kjempeavtale. Ja, så det er veldig hyggelig. Det er hyggelig for hesten. Da vet du at du på en måte har sikret hesten, og da føles det så veldig mye bedre å holde på, når man vet at hun har en sikker fremtid. Det er hyggelig. Nå er det ikke sånn til vanlig at jeg pleier å få folk til å sale på hesten for meg, for så høyt oppe i sporten er jeg faktisk ikke riktig ennå. Jeg har riktig nok hoppet 70, etter jeg har hoppet på sprangtrening 2 ganger, så det er jo, vil jo mange kalle for litt vågalt, og meg selv inkludert. Jeg kom også da på nest siste plass. Men nå har det seg sånn at jeg har klart å få noe som legene tror kanskje kan være en nakkeprolaps. Så jeg får ikke lov til å løfte hånden høyere enn skulderen. Men du får lov til å ri, eller? Det har jeg ikke spurt om. Jeg spør ikke om det i tilfelle de sier nei. Det orker jeg jo ikke. Så da har jeg da fantastiske Ine, som er både en venn og treneren min og treneren til Lola, som hjelper meg. Hun er et klassisk ja-menneske. Deilig. Ja, det er veldig deilig. Det er luksus å ha fine folk rundt seg. Det må man ha. Ellers blir livet for vanskelig og kjedelig. Det gjenstår å se om jeg får til å se. Det er Lola sine. Og hun vil ikke ha rosa lenger. Hvor står det left og right da? Left? Nei, dette er right. Så. Jeg har dyskalkuli. Den er feil. Dyskalkuli er jo at man ikke, altså tall selvfølgelig, men det er også romforståelse, høyre, venstre, klarer ikke å lese kart. Altså det er mye, den diagnosen er ganske stor, mye større enn jeg skjønte først. Så jeg kan knote litt med sånne ting da. Jeg kan også knote litt med retninger på volter og sånn i dressurprogrammet. Husker du dressurprogrammet? Ja, men jeg må øve på en annen måte. Jeg kan ikke sitte og lese de der bokstavene. Jeg må galoppere rundt inne på banen selv for å lage liksom et mønster. Da. Ja. Men da husker jeg det ganske godt. Det er lurt. Jeg glemte jo også, det ble litt for mye for meg på
da jeg da skulle starte 70 da. Av en eller annen idiotisk grunn så skulle jeg starte 70. Jeg hadde jo ingenting der å gjøre. Jeg har jo ikke, som sagt, drevet med hverken sprang eller dressur aktivt noen gang før nå. Det de to siste årene jeg har gjort det. Så det var jo, jeg har vel ridd ordentlig på sprang, på en ordentlig sånn sprangtime, kanskje to ganger eller noe sånt. Og så tenkte jeg, nei, nå er jeg nok klar for å ut og starte 70. Det var jeg ikke da. Så da kokte det helt over, og jeg drev forbi et hinder, og det, nei, det var. Men det var god underholdning for de andre som så på. Og det tenker jeg, tenker at det er veldig så viktig. Og så tenker jeg også at det, hvor seriøst skal man ta det når premien er en pisk? Sånn, da skal jeg gå og skifte på meg. Jeg pleier egentlig ikke å være så pent kledd som jeg er. Det har jeg gjort for deg. Da ser vi deg straks opp på hesten. Det gjør vi. Altså, og dere vet jo ikke hvor lang tid det faktisk har tatt, hvor mye jeg har surret fra du sa det nå, til jeg faktisk er på hesten. Det gjenstår å se. Ja, det er veldig gøy. Det er så, for det første er det jo kjempegøy for meg å lære nye ting. Og så er det også, dette er jo andre gangen jeg rir henne. Dette er jo da Lola sin hest. Og inne i hallen sånn, så er det ikke noe poeng at jeg, hvis jeg skal hjelpe til med å mykere den og få den til å stille seg riktig og alt sånn, så må jeg også ha med en ridelærer, sånn at ikke jeg liksom skroter og roter alene. Og det er så utrolig gøy, så både jeg og hesten lærer jo masse nye ting. I dag har vi jobbet med å gå riktig stilt, og det å søke ned, men ikke liksom at hun har en tendens til å enten komme opp veldig med hodet, eller til å krølle seg veldig sammen og bli liggende da bak lodd, så vi liksom jobber med å at hun skal tørre å komme ned da, tørre å stole nok på at det er masse plass til henne, at hun møter en myk hånd når hun kommer ned. Hvordan er forskjellen med å ri på henne og han som du eier da? Altså, dette her er jo et fyrverkeri av en hest. Det er så morsomt, og så er hun er så ekstremt eksplosiv framover, samtidig som at hun er ekstremt følsom, så altså hun sladrer på hver minste, hvis hånden din er litt urolig, så sladrer hun. Da ser du det, ikke sant? Ja. Hvis kontakten blir litt ujevn, så sladrer hun. Da ser du hele hesten blir sånn, hva da, hva da? Og også med beina, ikke sant? At du kan så vidt bare legge beina inntil, eller legge pisken inntil foran, så svarer hun med en gang, så hun er jo ekstremt følsom og oppmerksom. Så i forhold til han andre er jo litt tyngre i sessen, rett og slett. Men han er også bare fire enda, sånn at jeg tenker at vi etter hvert også skal klare å ri han litt piggere. Da. Så faren med han er jo på en måte det at vi må passe på at han ikke blir skjenkeldød. Ja. At han ikke bare sier, ja, ja.
at du liksom da heller hjelper til å bruke pisken tap tap to ganger I stedet for at man sitter og king får de der hva det dere kaller det ponybein. Ja. ting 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 de der for det kan jo være litt fristende på han uten at man tenker seg om. Så merker jeg jo det at det jo en god del ting man gjør ubevisst, ikke sant? En måter man sitter på, ting man gjør med hendene. Derfor det jo veldig, veldig deilig å ri for instruksjon. Som kan påpeke disse tingene hele veien. Sånn at du ikke får lov til å gå inn I sånne vaner som blir dumme. Da. Mm. For det har jo ekstremt mye å si hvordan jeg sitter oppe. Sånn som når jeg re for Ine nå I sted. Så sier hun, trukk ned I høyre side, litt opp med høyre skulder. Og det hårfine marginer. Men jeg kjenner jo at hesten går annerledes. Når jeg vrir meg da riktig, så stiller hun også lettere riktig inn, ikke sant? Mm. Så det, sånne ting jo... Det det som musikken med ridding, det det som gøy. Men jeg hørte at du var mye bedre enn sist, det fordi du var på kurs I helgen, eller? Det gøy. Ja. Ja, det tror jeg nok. Nå har jeg ridd for Mary Robbins I helgen, som har pirket veldig mye på, blant annet hvordan jeg sitter. Og så tror jeg også det handler om at første gang jeg red, henne for Ine forrige gang, det var første gang jeg red henne. Og fordi hun en totalt annen hest enn det Flash så ble det så, og hun så følsom, og hun så eksplosiv, så ble det så mye. Mm. Så da ble jeg også litt urolig I kontakten min, jeg var litt urolig I kroppen. Jeg måtte liksom finne litt ut av henne. Og da fant vi jo blant annet ut at hver gang hun stresser seg opp, så bare gi henne, liksom, gi henne litt tøyle, gi litt fram. Litt fram, for å få henne til å si, åh, ok, ja, jeg kan rulle her, ikke sant? Mm. Så det var en sånn kode som vi liksom knakk sist gang, og det kunne jeg nå bruke når jeg kjente, åh, nå har jeg armer og bein overalt, nå har hun armer og bein overalt, så kunne jeg liksom bare si, ok, da gir jeg deg hånden min nå, så begynner vi litt på nytt igjen. Mm. Ja. Så jeg tror det var blanding av at selvfølgelig jeg har ridd aktivt for trener en hel helg, og samtidig at det var gang nummer to at jeg sitter på henne da. Sånn at jeg liksom ikke ble så overrumplet. Hun vil jo ikke stoppe. Hun veldig søt. Hun veldig søt. Men det var veldig gøy å se. Kanskje vi kan se han andre en dag? Veldig gjerne. Jeg rir jo han også for Ine. Ja. Så, og også innimellom så får jeg jo Ine til å ri han. Mm. Du må komme der, for jeg klarer ikke å snu på hodet. Men fordi hun såpass jingle-jangle I bevegelsene sine, så føler jeg at jeg virkelig har fått ristet løs den prolapsen. Kanskje da, dette nye tipset til alle med prolaps? Jeg tror det. Ja. Ri fremover Islands hest. Det tipset mitt for en dårlig prolaps I nakken. Nei, du var veldig flink, Bjarnamor. Og så det også gøy å se at Lola gjør jo en kjempejobb med henne. Mm. Så dere får komme og se en gang når hun rir henne. Ja, gjerne det. Hun rir henne mye finere enn meg. Men det var bra det her også. Det var veldig bra, Lisa. Jeg synes du var flink. Synes du var flink? Ja, satt så pent og rolig hender. Og... Hadde jeg? Ja, og hvertfall på slutten. Det var kjempebra. Det altså skryt, det går rett inn. Altså, ukritisk. Jeg stiller ikke et nytt spørsmålstegn da, hvis jeg får skryt. Da sier jeg, hva sa du? Kan du si det en gang til? Hørte alle det. Ja, kan du... Altså, hvis du har tid til overs, så broder det gjerne. Jeg henger det opp. Ja. Ja, du flink. Ja. Hun en fantastisk læremester, også for meg som voksen. Mm. Så det kjempegøy. Tenk at man har funnet en ting I livet hvor man bare kan lære og lære, og det stopper ikke. Det fantastisk. Det gøy.